Jag vill att du ska följa att vi inte jobbar oss. Var den kutten när vi tog där? Ja, jag sätter den i... Så vi kan ju kasta den över bordet här, den gör för. Ja, men heller gör det med att ha en kutten på med oss. Jag följer med brukt oss. Sätt deg for om jeg kunne det her i virkeligheten, altså. Hva er vitsen med å kunne noe, egentlig? Strøl ikke høyre. Vindmessig så er det venstre. Ja, Reaper-messig så er det jo rett høyre. Hva? Viser bedre enn oss, for å si det sånn. God damn! Ja, han. Offering. Steike Kraken, da. Åh! Nei, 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 slutt! Jo, gå og steik Kraken. Det der er faen meg... Nei, snu. Det er faen meg en flashlight. Kabam! Kabam! Er du med på matten da? Jeg lurer på om det er to steikertyper nå. Kjempe dame! Lukter du gull? Nei! Hva er det du driver av? La han jobbe alene nå. Han gjorde det der helt alene. Ja, jeg skal holde imot. I'm sorry, but you're gonna get fucked, boy! Ja, vi gikk i grunnen av oss, gutta. Nei, han er ikke på båten heller, da. Det er noe chests her, da. Kan vi dra fremover? Korea. Korea? Nord-Korea? Hvor er han? Jeg står litt for nærme, egentlig, tror jeg. Ok. Jævlig. Da resser du meg sikkert. Oi, det der var... Wow. Vi der var begge to. Ok. Han er magiker! I can't recover. Han er snart død, ass. Synes ikke jeg hadde krøften her, ass. Lenge jeg i hvert fall hjelp nede. Jævlig fuck, satan. Det er sikkert phase 2. Å, helvete. Trenger hjelp ned igjen. Få våkne vekk herfra. Ja. Herregud, liksom. Oi, det brenner så jævlig fuck-møkk her, ass. Jeg daver jeg også. Hele båten. Jeg spåder og hele, ja! Jeg har bort alt på dekket her nå, og så går vi et annet med kanonkulene. Fuck han der. Han får ikke lov å gjøre sånn her. Nei, båten! Jeg går ned, det er tre høl. Jeg må hjelp. Han er for nærme oss. Ja, vi skal kjøre litt fram, og så snur vi mot. Nå kommer en players loop også. Fucking god, man! Skal vi klare dette, ass? Det var mye. Jeg begynner å gi opp, liksom. Ja, bossen drept meg, ass. Jeg går på dem, ass. Fuck it. I don't give a fuck. Jeg har han så klar. Nei, jeg må egentlig være med Sindre. Det er bare vi to på båten her. Ah, opp ett seil, så vi kommer oss ut. Keep drept min! Der, ja. Nice. De er døde, liksom, begge to. En av dem, i hvert fall. Jeg har prøvd å fikse toppen en halvtime uten å lykkes, så er det noe. Det er jo ikke noe! Oh my fucking god. Det her er gøy, ass! Ok, kan vi ta ned et eller annet seil? Nei! Vi legger dem hardt høyre, og så resetter vi. Gå bak! Jeg fiksa bjørn, gjorde du ikke det? Nei. Hele tiden. Hun legger bjørn i mitt og pipa hverandre tre ganger, så kommer du ut av det pipa. Hvordan satte jeg fyr på dere? Når du brenner og du går inn til oss, så blir vi også til fyr på. Jeg slokka jo en av dere. Men jeg tror på det. Jeg fikser seilet med det. Oh my god, vi fiksa dette nettopp! Nå knuller vi han der... Ja, men slukk flammen er helt bakom. Det er jo så mørkt på den måten her nå at... Skal jeg stå der? Stå der og pumpe han. Sånn litt igjen, vi trenger litt mer vann. Vi overlevde, faen. Der, alt. Det er det vilde. Fuckings over, ass. Oh my god, ass. Jeg er anchored til de andre folkene. Vi har vært i konstant fyr i over en halvtime, gutta. Jeg er anchored til... Brandbommen er litt for OP, ass, spør meg. Alle gjør dem vekk, da, jævla fitter.
Skal vi snu til bossen, eller skal vi cash in? Yo, what's up? You gonna fuck up with us, man? Vi må ta bossen da. Han nesten død. Ja, da anchor-turner vi da. Yeah, get the fuck up, bitch. Skal vi ta 1 mot 1? Det er helt vilt at hun klarer å turne uten meg der. Det ene særlig er ikke oppfast, mann. Vi treffer oss. Det er 2 hull her nede. Oh, you bitches don't understand, motherfucker. 3 hull. Jeg trenger hjelp. 4 hull. Jeg legger om venstre, og så er det bare... Oi! 2 av oss deva på roret, på ankret, og... Ankret gikk! Han dæver nå. Sånn, det var han dæver. Jeg må hjelpe! Jeg kommer. Jeg er her. Shut. Alle må hjelpe. En som svømmer, kommer opp! Du hører det godt, ass. Det er den her! Eller noe? Nei. Nei, du ble treffet av kule. De skyter fra båten. Nydelig treff, gutta. De prøver å snipe fra båten. Jeg har en cannonball shot. Why are you shooting? You like screaming? You started shooting. Jeg er på bord. En på! Jeg drepte han ombord. Det er flere ombord. Stop. It's a me, Mario. Hvordan lever de? Yo, super. Why are you shooting? Because this is our fucking share, man. Hvorfor skyter vi? Vi har krig med en slup. Nå kommer det faen med en andre slup her også. This is our fucking turf. Yeah, you stay out there, man. Yeah, stay away. Stay away or we fuck you up, man. Yeah. Playing tough. Jeg tror vi er den for nå, skutt da. Ja da, vi klarer dette. Har vi noe mer? Why are you shooting, motherfucker? Hey, you die, you fat-ass motherfucker! Now you sink, boys! Go! Jeg drepte dem, og senka dem, og kukka dem, ass! Ja, vi er tankere. Nå, de synker nå. De er ferdige. Slopen kommer bak oss. Faen, alle sto der og prøvde å være kule, og så bare kom jeg og var rett svært. Ja, vi har 2 sloops igjen, da. Jeg snur venstre. I need some motherfucking food! Vi har ikke kuler. Vi er done. Vi har det. Jeg kommer med cannonballs til. Du har one-shotet meg! Jeg er død. Jeg resser. Han one-shotet meg for faen! Vi har ikke kuler. Det er en galleon ute der også, by the way! Oh my god! Yo, Galleon! Come in. We need cannonballs. Ikke gå på øyen. Jeg kan hoppe på øyen. Hvis 2 hopper på øyen. Can we take your cannonballs and go fight these motherfuckers? Gjelder bare litt til... Yo, dude. No. Don't kill, man. Don't kill them. Det er ikke jeg som skyter på. Yo. Sorry, we killed your friend, man. We need cannonballs and we're gonna take it, okay? We're gonna fight these motherfuckers. So this is what's gonna happen. Yeah. We're not gonna kill you. Okay, it's already happened. If I die, I'm gonna get your cannonballs anyway. It doesn't matter. Yo, dude. Don't do it, man. It's okay. We are gonna fight this. Whatever. Alle teamer opp mot oss nå. Haha! Nå blir det Emma! Oh my god, altså. Ok, hva er det vi går etter nå? Yo! Thanks for the fucking cannonballs, boys! No! Don't fight! What? You guys suck, man! You guys are questing and shit. We don't need to fight you guys. Because you suck. Nå synker Galleon! Ja, nei. Vi sank da, man. Motherfuckers! Nice. Easy GG. Jævla noobs. Oh my god. Gjør dere klare på ankra. Sweet baby Jesus. Det er en på botten! Nå, jeg ser. Dead. Easy. En på. Hey, main. What's going on, main? De sank en slup. Perfect.
bra treff. Seilet går ned. Nei, det gjør ikke. Jo. Seilet blir tatt opp, og så detter det ned. Vi må snu. 180. Anker. Alle på anker. Retter ut. Kommer inn på en krapp sving nå. Jeg legger om venstre, så får det... Nei, på bord! En bord! En bord. Jeg traff en fyr. En player. Får du anklet dem, da er de fakt, ass. Nei, vi må bare spare baller, ass. Vi har ikke baller. Altså, anker oss inni der igjen, sånn som vi gjorde når vi ble faktisk, da. Bare med litt mer cover. Bare baiter dem inn i dritten. Inne blant alle de der kukkhørda der. Du ser alle de spissene. MVP, Sindre! Kom igjen, andre siden. Perfect. Jeg ble drept på båten av en fyr. Han drepte meg jo! Han er half! I bunnen. Han var i bunnen. Nå høler den nede, men det er masse vann hvis dere trenger å slukke... Oi, det er han! Han er nede her enda! Han drepte meg igjen, da. Jeg ble bøgga. Hvordan greier seg, altså? Drepte den. Det er en til. Nei, det er deg. Det er høl i båten. Noen å slukke eller tømme og tette. Nei, tatt til høla. Ok. Jeg liser. Jeg får ikke tømt det som er her oppe, svitt i helvete. Det er en i båten vår som dreper meg. Helt ned, da. Tok han. Nice. Jeg fikser. han lagger! Faen, ta det spillet her, da. Jeg stemmer for å bare seile vekk her fra banken det vi har, ass. Nei, det er jo fortsatt. Det gjør jeg jo, faktisk. Han er vond! Piratmusikken er! Altså, vi klarer det ikke. Det går ikke. Du dør! Nei, jeg prater! Jeg skylter deg, Bjørn. Jeg står på vannet, Bare slukk båten. Jeg står på tønna. Det er han her! Ja, det er han. Han er død. Jeg ligger. Jeg reser. Ja, nå har det kommet en plig, nå! Jeg hopper over. Pligen vi fighta i stad, tror jeg. Jeg er på briggen. Jeg dør igjen. God, this is crazy, man! We are pirates! We are fucking pirates on the sea, man! God damn! Vi lever ennå! Som fucking hell! Jeg vet ikke om jeg skal ta på meg noe av krediten for noen ting som har skjedd de siste to timene, ass, man. Nei, jeg bare tossa luten vår. Repair wheelet da, for helvete! På den jævla steinen der. Nå kommer slupen tilbake. Den slupen har jo vært kukken av den der greien her. Jeg orker ikke å defende det her mer, ass, boys. Altså, vi har ikke loot en gang. Altså, alt er borte, liksom. Nei, det ligger rett på øynene med meg. Det er good, ass, folk! Men med mastene, boys. Nei, en på her. Jeg døde, en på. Ja, jeg døde, ja. Vi har en drip med vann! De synker hvis de ikke går på sin egen båt. Faen ta, altså! Han er Timmy vekk nå, da. Faen, da hadde vi sjanse til å vinne! Vi hadde senket dem, liksom. Jeg står her og pumper vann. Ja, vi kommer til å trenge alt det vannet, liksom. Det er en i bånden av skuttet vår. Vi er et hørd i bånden nå. Jeg er tapt dette her, altså. Dette er tapt så sikkert. Are you not tired yet? Are you filming? Dude, he's 14 years old. I've been fighting you for three fucking hours. Let's go, man. Let's go. Det var hjemme, insta. Det sa jo det var en player, da. Det brenner over, da! Det går jo ikke! Det var før vi begynte å spille i dag, at vi håpet på jævla PvP. Det fikk vi, ass. Det var gå et sted uten å brenne. Slokk da, for faen! Jeg står her! Hello, friends! Du brenner igjen. Jeg brenner, da! Det var igjen. Jeg har nok døden med CO2 for i dag. Nei, jeg døde!